dykerutstyr. I denne modulen vil du lære om utstyret vi bruker for å kunne ta med luften vi trenger under vannet. Utforske instrumentene som gjør det mulig for oss å bruke denne luftforsyningen, og se hvordan disse instrumentene brukes. Flasker og flaskeventiler. Et steg til, så er du i vannet. I en verden som er både fascinerende og mysteriøs på samme tid. Dørene til denne nye og spennende verdenen holder på å åpnes. Men når startet moderne dykking? Dykking, som vi kjenner det i dag, begynte bare etter 2. verdenskrig når noen pionerer produserte det første dykkeutstyret for fritidsdykkere. I starten var dette utstyret tungt, ubehagelig og delikat, men med tiden har det blitt mye enklere, mer behagelig og pålitelig. SCUBA, akronymet for Self-Contained Underwater Breathing Apparatus, er basert på prinsippet at gass er komprimerbar. Luft komprimeres inn i en metallbeholder, flasken, som vi tar med oss og bruker under dykket. En kompressor brukes til å komprimere luften vi bruker til å fylle flaskene. I praksis er dette en maskin som skyver luft ned i flasken. Å øke trykket reduserer volumet av luften, så en stor mengde gass kan lagres i en relativt liten beholder. For å regne ut det tilgjengelige luftvolumet, kan du med europeiske flasker bare gange det interne volumet til beholderen, sendt som kapasiteten, med trykket gassen har blitt komprimert til. For eksempel, hvis vi har en flaske med 10 liters kapasitet, fylt med luft komprimert til 200 atmosfærer, er luftvolumet tilgjengelig om det hadde blitt utvidet til atmosfærisk trykk, hvert 2000 liter. Flasker lages av forskjellige materialer, stål, aluminium og komposittmaterialer. De kommer i forskjellige kapasiteter. Instruktøren vil fortelle deg hva som er mest vanlig i ditt land. Alle flasker har viktige merker, slik som det maksimale arbeidstrykket og, i Europa, testtrykket. Det maksimale arbeidstrykket er det mindre tallet. Annen informasjon kan også være merket på flasken, slik som kapasiteten, vekten, gassen den kan inneholde, og så videre. En viktig markering er testdatoen. Dette er en obligatorisk periodisk test som forsikrer at flasken er trygg å bruke. Instruktøren din vil fortelle deg hvilke regler som gjelder for testing der du bor. Videre, hver 12. måned må du ta med flasken til en spesialist for en årlig visuell inspeksjon. Flasker er tilpasset med en flaskeventil, som en enhet kalt en regulator festes til. Denne reduserer lufttrykket til omgivelsestrykk. En gummiring kalt en O-ring skaper en forsegling mellom flaskeventilen og flasken. Ventilene kan være enkel eller dobbel. En dobbel ventil betyr at det er mulig å feste to uavhengige regulatorer til samme flaske. Forseglingen mellom flaskeventilen og regulatoren lages av en O-ring. Flasker bør aldri forlates stående, fordi de kan enkelt falle og skade noen, eller selv ta skade fra fallet. Så snart som mulig, legg flasken på siden og vær sikker på at den ikke beveger seg eller ruller rundt ved uhell. Regulatoren. Flasken gjør det mulig å ta med en luftforsyning under vann. Men hvordan kan vi puste denne effektivt? For å puste under vann trenger vi en behovsregulator som gjør det mulig å puste luft fra flasken på omgivelsestrykk når vi trenger bare ved å puste inn. Moderne regulatorer er tostegs eller enkeltslange, som betyr at de er bygd opp av to separate deler, kjent som steg, som er koblet sammen med en enkeltslange. Luft blir gitt ved omgivelsestrykk uansett hvilket dybde eller trykk i flasken, så lenge det fortsatt er noe luft i flasken. Første steget reduserer trykket i flasken til et mellomtrykk, kjent som slangetrykk, som er lavere enn trykket i flasken,
men høyere enn omgivelsestrykket. Første steget kobles til flaskeventilen. Avhengig av modellen kan tilkoblingen være enten yoke eller int-typen, som er et raskt tilkoblingssystem bestående av en klemme og en klemmeskrue, eller en din-tilkobling, hvor første steget skrus rett inn i flaskeventilen. Andre steget er delen du putter i munnen, og som reduserer slangetrykket til omgivelsestrykk. Takket være regulatoren, krever pusting under vann samme innsats som å puste vanlig i luft. Andre steget er sammensatt av kroppen, som inneholder alle de mekaniske delene, et munnstykke i myk gummi, delen vi putter i munnen, en eksosport, som retter boblene av luften vi utånder til sidene, og en tømmeknapp, som når den trykkes, gir luft. En regulator er en delikat mekanisme. Den må renses etter hvert dykk mens den fortsatt er tilkoblet flasken, eller etter at den har blitt frakoblet og luftinntaket har blitt lukket med beskyttelseslokket. Når du renser en regulator, må du aldri trykke inn tømmeknappen, hvis ikke vil vann komme inn i slangen. Selv om det virker som at den fungerer bra, må en regulator gjennomgå en årlig inspeksjon av en spesialisert tekniker som vil bytte delene som kan bli slitt. Dette er den eneste måten å være sikker på at regulatoren alltid er pålitelig. Dykkervester. Takket være utstyret vil du kunne oppnå nøytral oppdrift under vann i hvilken som helst situasjon og bli hengende i midtvann uten innsats. Utstyrsdelen som gjør dette mulig er dykkervesten, eller BCD-en, som kan øke dykkerens volum for å motvirke effekten av vektene og kompensere for at våtdrakten blir tynnere i dybden. Vesten består av en oppblåsbar blære, noen stropper eller en sele som fester den til kroppen, og et festesystem til flasken. Spennene til stroppene som fester vesten til kroppen er hurtigutløsende og kan justeres enkelt, som gjør den enkel å ta på. Flasken festes til vesten med spakspenner som garanterer at flasken holdes på plass. Det er uansett viktig å sjekke at flasken er festet godt. Vesten har en fylle tømmeenhet som kobles til første steget med en slange og en hurtigutløselig forbindelse. Det finnes mange typer fylle tømmeenheter, men de har alle en fylle og en tømmeknapp. Du må kunne operere denne med bare én hånd. På noen modeller er fylle tømmemekanismen på enden av en bølgeslange, på andre er den på siden av vesten hvor den enkelt kan nås. Når du bruker en fylle tømmeenhet som sitter på enden av en bølgeslange, må du huske at slangen må holdes opp når du ønsker å tømme vesten, ellers vil det være som å fylle en flaske mens du holder den opp ned. Alle vester har et system som kan brukes til å fylle vesten med munnen. Til slutt, vesten må også ha overtrykksutslippsventiler som åpnes automatisk hvis trykket i vesten er for stort. Dette hindrer at blæren revner. Disse ventilene kan også opereres manuelt og har derfor tilleggsfunksjonen av å være en hurtigutslippsventil. De viktige karakteristikkene av en vest er at blæren er stor nok, minst 12-15 liter, og at den er passende til din kroppsstørrelse og form. Når du har på en vest, bør den ikke bevege seg rundt eller stige oppover. Den bør også ikke være for stram rundt brystet når blæren er fullstendig fylt. Vesten bør renses etter hvert dykk og henges til tørking i skyggen, som alt det andre utstyret vi har sett på til nå. Det er også viktig å drenere alt saltvann som kan ha kommet inn i blæren, og så rense innsiden godt med fersk vann. Oppdriftsvariasjoner.
Dykkervester gjør det mulig for deg å justere oppdriften din under dykket. Vesten bør være godt oppblåst i overflaten, slik at hodet ditt holdes så høyt som mulig ut av vannet. For å gå under overflaten må du tømme vesten og puste så mye luft som mulig ut fra lungene. Vektmengden du bruker må være nok til å hjelpe deg å synke sakte under vannet. Vesten kompenserer for variasjonen i oppdrift forårsaket av endringen i trykk. Faktisk, når du starter nedgangen, vil volumet til våtdrakten og luften i vesten bli mindre, som gjør at du får negativ oppdrift. For å motvirke dette, bare fyll luft i dykkevesten litt etter litt. Dette fenomenet blir motsatt når du stiger mot overflaten. Så i dette tilfellet må du tømme vesten gradvis ettersom du kommer mot overflaten, slik at oppgangshastigheten alltid er under kontroll. Ikke fyll vesten for å stige, da dette vil gjøre at du stiger for fort, en potensielt farlig situasjon som noen ganger kalles å ta heisen. Med øvelse og erfaring vil du kunne bevege deg fritt under vannet og nyte de samme sensasjonene som å fly gjennom luften. I den neste modulen vil du lære den riktige måten å puste under vann. Finne ut hvordan du beregner hvor lenge luftforsyningen din vil vare. Og lære hva du gjør hvis du finner deg selv i en tom for luft-situasjon. Til neste gang!